HiOA tilbyr nå et digitalt forkurs I kjemi for deg som ønsker en innføring eller trenger litt repetisjon før studiestart. Kunnskap I kjemi viktig for mange fagområder, for eksempel farmasi, bioteknologi, bioingeniør og medisin. Kjemi et krevende og morsomt fag. Lærer du det, forstår du mer om verden rundt deg. Hvorfor gasset brenner, hvorfor jern ruster, og hvordan glukose brytes ned I kroppen vår og gir oss energi. Med kjemiske metoder kan vi måle hvor mye oksygen det I blodet, hvor mye karbondioksid det I atmosfæren, og hvor mye tilsetningsstoffer det I matvarer. Skal du ta en utdanning som krever labfrakk og vernebriller, gjelder det å ha basiskunnskapen I boks. Lykke til!